Kanskje jeg har noe å fare med allikevel. For det er jo ikke noe til å stikke under en stol, at det er jo en tvil jo. Så skuespiller så tviler en veldig mye på sitt eget virke og sitt eget yrke, for det skal så utrolig lite til før det ikke er perfekt. Og man vil at det skal være perfekt hver eneste kveld. Og så er det forskjellige ting som endrer seg. Det kan være en sur tone, det kan være man bommer litt på tekst, så publikum aldri legger merke til. Men vi legger merke til det, så blir det sånn, du var supergod, og ja, men det var den ene tonen, det var den teksten da, og tanken kom ikke fram, og jeg så ikke da. Så det er godt å få sånne små dråper av bekreftelse, ikke små dråper, unnskyld meg, store dråper, som et lite hav av inspirasjoner og bekreftelse. Og så skal jeg jo til New York, og da skal jeg kanskje få sett den musikalen som skulle opp her på høsten. Så heter det Next to Normal, eller som jeg vil kalle den, Mot Normalt, men da fikk jeg ikke lov til det. Og den, ja, den hadde kanskje ikke blitt tatt så seriøst heller, men jeg tenkte meg god. Men jeg skal bort og se den musikalen, og nå har vi begynt å jobbe med den. Og det er veldig vanskelig materiale, men det er veldig inspirerende materiale, for det er som å jobbe med en tekst som en tekst som vi holdt på å si ikke er helt klar for oss enda, men å jobbe med den engelske teksten. Jeg tenkte jeg måtte ta noe norsk og noe engelsk i dag for å liksom knytte det sammen opp til en sånn amerikansk-norsk treenighet, faktisk. Meg, det norske teatret og New York. Da har du linken. Og det er skrevet på en sånn måte at det er dagligdagse ord. Det er som en samtale, men når man hører det så virker det så, jeg holdt på å si, enkelt. Men så begynner du å jobbe med det, så innser du hvor intrikat og hvor mye arbeid jeg har lagt ned i dette her. Så da har jeg lyst til å avslutte med en sang som heter There's a World, eller Det finnes ei vær, som han heter på norsk. Jeg skal synge på engelsk igjen, som sagt. Og dette er da sønnen Gabriel, som synger til si mor. Mer vil jeg ikke si, for da avslutter jeg for mye.